Vi skal nå gå gjennom øvelsen over underkapp trinn for trinn. Sverresnøvelsen er nå ferdig gjennomført, og Saga er bært bort til over underkapp-arenaen av dommeren. Vi går nå bort til stokk nummer 1 på over underkapp, og ser på den. Vi ser at stokken står støtt, og at zonene er markert tydelige. Øvelsen foregår på den måten at man skal skjære unnanifra opp i markert zone, så ovanifra og ned. Skiva skal ha en dimensjon på mellom 3-8 cm, og kappene skal flukte mest mulig. Kappene skal også være 90 grader på stokken. Vi ser også til at det ikke er noen kvist, store kvister i skjærearealet, for det vil påvirke skjæringa og resultatet negativt. Her ser det veldig bra ut, så vi går da videre til stokk nummer 2. Stokk nummer 2 er identisk som stokk nummer 1. Eneste forskjellen er at den har en vinkel nedover. Vi ser også til her at stokken står støtt, og at zonene er markert tydelige. Hvis forrige tevler har skjært dårlig, altså at det er mye møtende eller stort vinkelavvik, så kan man spørre om å få reinskjært. Her ser vi at det er litt møtende, men det vurderer jeg som akseptabelt. Når vi har sett at stokk nummer 1 og 2 er greit, så kan vi gjennomføre øvelsen. Da er tevleren ferdig og venter på anvist plass mens vi foretar dømming. Under tevlinga har dommeren sett det at start og stopp har foregått på riktig måte, og at tevleren har overholdt alle sikkerhetsregler som er gjeldende. Vi har også sett etter at tevleren ved overkappet starter innenfor sona på toppen, for det er en regel. Da kan vi begynne å måle, og jeg måler vinklene først. Det skal måles fra fire sider, og vi bruker verste gjeldende avvik. Fra toppen er den 92,2, 92,0, 92,3, 88,9. Her er i verste avvik 92,3 fra bånd, og det blir skrevet opp i dommerskjema. Vi skal også måle tjukkelsen på skiva, som skal være mellom 3 og 8 cm. Da bruker vi skivelær og måler minste dimensjon på skiva, som er 3,6. Det er helt innenfor. Og største dimensjon på skiva, som er 5,1. Det er også veldig bra. Nå skal vi måle møtende avvik under overkappet. Da finner vi største avvik og måler. Her er 0,2. Vi har også mulighet til å måle avvik på skiva. Da må vi sørge for at vi er på riktig side av skiva, ikke sant? Det kan være lurt å sjekke at den passer sånn. Her er største avvik 0,4, og det blir gjeldende på skjemaet. Vi ser også til at kappa har møtt hverandre inni zonen. Et godt tips fra en erfaren tevler kan være å underskjære ganske langt opp i zonen. For når du skal ta overskjæret ditt, så vil du alltid skjære litt forbi. Så dette ser veldig bra ut. Stokk nummer 1 og stokk nummer 2 dømmes helt likt, så vi gjentar prosedyren en gang til på stokk nummer 2.